Hei! Kunne du tenke deg å jobbe et sted fullt av fagfolk med spesialister innenfor alle tekniske fagdisipliner? Som bygger nytt, rehabiliterer, utfører serviceoppdrag og drifter eksisterende bygg? Da har vi noe å snakke om. Du ønsker å jobbe med spennende kunder. En plass der sikkerheten kommer først. Du ønsker en stabil og trygg arbeidsgiver. Og du er opptatt av like rettigheter for alle og et inkluderende arbeidsmiljø. Selvfølgelig. Du ønsker å bidra til lavere klimautslipp ved å bygge grønne bygg for fremtiden. Du ønsker å utvikle deg, og du brenner for faget ditt. Men det er like viktig for deg å jobbe en plass der folkene er viktigst. Enten du er lærling eller senior. Selvfølgelig. Du vil ha muligheten til å jobbe der du bor. Nesten uansett hvor du bor. Og du vil trives på jobb. Selvfølgelig. Har du lyst til å jobbe med grønne og smarte bygg? Vi trenger flere fagfolk som vil og kan skape en bedre fremtid. I lag med oss.